La oss nå gjøre et eksempel som eksemplifiserer I hvert fall deler av det vi har snakket om I forrige time. Men husk en ting. Det vi sa forrige time var litt vanskelig. Jeg anbefaler dere gå inn på Himmel.dx og se 7. mars er det vel, 7. mars-videoen en gang til. Det kan lønne seg. For da får vi en gratis repetisjon. Men la oss se på et eksempel på side... Skal vi se. Andre veien, ja, skal vi se. La oss se på et eksempel på side 153. Eksempel I kompendiet side 153. Det det der aksje og verdien på aksjer og eksempler som vi har sett på nå egentlig flere timer, som har vært gjennomgående eksempel, der aksjeverdien var 70 kroner, og hva det var, 80 kroner og, nei, 70, 100 og 120 eller noe sånt, 130 dollar kanskje, og så var det antall aksjer som ble omsatt per dag. Og så regnet vi ut kovariansen, gjorde vi ikke det? Og vi kan ta og bare definere hva de størrelsene var, for det sier oss veldig mye mer. La oss spandere på oss og gjøre det. Det var faktisk det eksempelet som går ganske langt tilbake I tid, og dere trenger ikke å slå opp på side 142, det kan I gjøre. Det dreier seg om aksjer, og der vi definerte oss, X lik kursen, altså verdien på aksjen en gitt dag, kursen, altså verdien da, på aksjen en gitt dag, den samme dagen, eller den gitte dagen vi snakket om, og Y-en, jeg tror jeg vil skrive sånn I, for å spare litt plass, for jeg ser at de bruker så mye på aksjen. En gitt dag. Der sparte vi I hvert fall en meter. Og Y, det altså antall aksjer som omsettes I selskapet den gitte dagen. Antall aksjer som omsettes. Ja, jeg skriver bare kort versjonen nå. Og så fant vi tidligere, har funnet I tidligere oppgave, at kovariansen mellom X og Y, altså, altså den svake betingelsen om du vil, korrelasjon, samvariasjon mellom X og Y, det var et rart tall. Som vi ikke har noe forhold til, nemlig 200 000 kroner. So what? Ok. Og den her vanskelig å tolke, og for da oppgaven. Finn korrelasjonskoeffisienten rho. Altså, vi skal finne denne her. Skal vi finne. Det oppgaven. Finn korrelasjonskoeffisienten rho xy. Det oppgaven, og vi som sagt på side 153 I kompendiet. Da vil jeg at dere skal hjelpe med å finne strategien, hvordan vi I prinsipp, ikke tekniske detaljene, men I prinsipp hvordan vi skal angripe en oppgave her. Hva foreslår dere? Hva det vi skal finne? Hva det vi vet? Hva det vi mangler? Det riktig, vi skal finne ro. Bra, det helt riktig den heter, den gresk bokstav ro. Som altså den normaliserte versjonen av kovariansen.
Det rätt. Den ska vi finna. Det är också riktigt och det blir sagt I salen här, då tar vi att bruka en formel här för att finna kovariansen för att detta här är en definition. Så visst du vill så kan du skriva def här nå visst du vill. Det är en definition. Så visst du vill så kan du skriva bara oj sant. Def där. Och I uppgave tidigare så har vi funnit kovariansen, det stämmer. Och vad är det vi manglar för att komma I mål? Det eneste standardavviket vi manglar eller variansen om du vill, för att det bara tar kvadratrota. Det är helt riktigt. Vi har kovarians till x och y som är lik minus 200 000 kronor. Alltså den har också en benämning. Och hvis det här hade varit I en annan land, eller varit euro, eller USA, dollar, så har vi fått ett annat tal här. Så detta här är benämningsavhängig. Skriver här, avhängig av benämning. Mangler. Vad är vi manglar? Ja. Var x, det I alla fall 1 och 2 vi manglar var y. Okej. Okay. Då måste vi finna den då. En varians. Hva gjør vi nå? Skal vi bruke definisjonen, som det trygge valget, som alltid fører frem, men som kan gi mye arbeid, eller kan vi bruke det på, kan vi gjøre noe annet? Kan vi bruke variasjonssetningen her? Kan det være arbeidsbesparende? Her det litt hipp som happ. Fordi at vi nødt til å regne ut en del ting allikevel, og vi vet ikke så... Og her det ikke så veldig mye besparelse, faktisk. Så vi kan bare ta definisjonen. Det I hvert fall et alternativ. Så da bruker jeg definisjonen. Og da har jeg lyst til å spørre spørsmålet. Og det har jeg spurt før, det et ja-nei-spørsmål. Varians en forventningsverdi? Ja eller nei? Ja, det det. Hva det forventningsverdien av? Ja, det forventning av spredninga eller avvike kvadrert. Variansen per definisjon lik avvike kvadrert. X minus e av x kvadrert. Det per definisjon, og vi har ikke gjort noe galt så langt I hvert fall. Ok, men da setter vi inn for det her. Og forventning, det jo definert som sum over 1 til, og I dette tilfellet her, så kan vi gå tilbake igjen til tabellen vår. Vi kan gjøre for dere, så dere slipper. Men den har vi kommet frem til før. Og vi skal summere over x, og hvor mange x'er har vi? Ja, så det blir 1 til 3 av. Den tingen der, x I minus e av x, kvadrert gange, og hva det vi mangler nå? Ja, det riktig. P av x. P av x lik x I. Sånn. Og nå har ikke jeg tenkt å
skrive ut alle detaljene og skrive ut det her med bokstaver. Nå kan vi få lov å gå på tall. Og grunnen til at vi kan gå på tall nå at vi har først tatt definisjonen, og så har vi tatt ett bokstav mellom regningssteg til. Og da kan vi da får vi lov å gå på tall. Vi trenger ikke å skrive ut det her eksplisitt. Det synes jeg i hvert fall jeg har ikke for mye, men det sunt å kanskje gjort et par ganger i livet så vi vet hva det. Men nå på tavla så dropper vi det. Og da får vi det første er 70 kroner var det ene. 70 kroner minus forventninga og det var 100 i andre ganger denne sannsynligheten og det er ja, det var et godt spørsmål. Det som ble spurt for salen, hvor får de 100 fra? Den kommer derifra. For vi fant ut tidligere i et oppgave at forventet verdi av aksjen var 100 kroner. Funnet tidligere kolon e av x er like 100 kroner. Det var den forventet verdien på et tilfeldig valgt aksje. 100 kroner. Ok. Og hva er den her sannsynligheten? Ja, en tredjedel, og det finner vi helt på siden der. Pluss neste. Så er det 100 kroner minus forventninga, som også er 100 kroner, og den skal vektes med en tredjedel denne. Pluss, den siste leddet er altså 130 kroner minus 100. Bra, supert. Gange. Jeg vil spørre dere om en spørsmål. Bidrar dette leddet her? Nei. Hvorfor ikke? Fordi at, og hva betyr det geometrisk? Hvilken punkt representerer det her? På den... Ja, den ligger akkurat midt på streken den. Så det er ikke avvik. Her har vi litt avvik. Her har vi litt avvik. Og litt her. Men dette har null avvik. Kjøper dere den? Så la oss bare for oss selv nå bare skrive det her, at det her er 600. Slik at de kan viske noe, og vi trenger tavleplassen. Ok. Da er vi nesten i mål. Da tar vi og gjør akkurat det samme for y, og vi spanderer på oss og gjør litt detaljer. Og som sagt, da, vi kunne ha spurt igjen spørsmålet om skal vi bruke definisjon, eller skal vi bruke variansetninger, eller skal vi bruke noe annet. Og her er det litt hipp som happ, så jeg brukte definisjon. Og da blir definisjonen av y, og hva skal stå her da? Variasjon er forventning av vi kan skrive det her opp faktisk bare for avvike kvadrert. Enig? Varians er sammen som expectation av avvik kvadrert. Per definisjon.
Og hva forventning definert som? Jo, forventning, da skal vi vekte hver enkel verdi med en vekt som tilsvarer sannsynlighetsfordelingen. Det det forventningen definisjonen av. Så først så bruker vi definisjonen av varians, og varians en forventningsverdi, og så bruker vi definisjonen av forventning. Og det, da skal vi vekte, og generelt så kan det være ulik vekt. Da skal vi vekte, og den vekta vi skal vekte med, P av y lik yi. Det vekta vår. Right? Og hva avviket da? Her. Hvor mange har vi her nå av y? Bare to her. Så her det ganske enkelt. Og hva skal stå her? Hva avviket matematisk sett? Det i hvert fall et eller annet som i andre. Det vi sikre på. I hvert fall. Så det ender på parentes, noe lureri, i andre. Og hva dette lureri, eller hva dette avviket? Yi minus yi minus forventning av y. Bra. Og nå kan vi sette inn tall. Og da får vi. Den ene var 80.000. 80, 1, 2, 3, minus forventninger. Og vi har regnet ut forventninger av antall aksjer som omsettes en gitt dag. Og det var 100.000 blank. Og det skal kvadreres. Avviket kvadrert. Og hvilken vekt skal dette ha? En halv. Pluss. Og så blir det et eller annet lureri i andre. Og hvilken vekt skal det ha? Også en halv. Og hva skal det være her? 100. 120, ja. Bra. 1000 minus forventninger. Og nå kommer kalkisen. Og da har jeg lyst til å skrive det på en litt lur måte, da, for det hensiktsmessig. Bare for å være litt kort. Sånn som tar. Ok, la oss bare skrive det her opp da. Og det her blir... Kanskje. Det her blir... Det her blir 20.000 kvadrert. Og nå har vi alt vi trenger for å kunne regne ut det vi skulle. For oppgaven var å finne korrelasjonskoeffisienten, og korrelasjonskoeffisienten per definisjon gitt vi den tingen der. Per definisjon. Da det bare å sette inn. Nå har vi alt de trenger. Dermed. Ikke drus inn tallene med en gang. Ha minst én bokstav mellom regningsledd. Nesten uansett. Så da skriver vi opp igjen. Definisjonen av den karen der, da skriver vi opp denne ligningen før vi smeller inn de tallene vi nå nettopp har funnet.
Og da får vi kovariansen, altså den svake betingelsen om du vil, delt på standardavviket til den ene, gange standardavviket til den andre. Dette, korrelasjonskoeffisienten, er altså den normaliserte versjonen av kovariansen. Og hva betyr det at ting er normalisert, eller en størrelse er normalisert? At størrelsen har en begrenset verdi. Den kan ikke ha hvilken verdi som helst. Og hva betyr det spesifikt for korrelasjonskoeffisienten rho i vårt tilfelle? At den er begrenset mellom minus 1 og 1. Skal vi se om det her stemmer? For hvis vi ikke får det, da er noe så galt. Men vi kan prøve. Dette var minus 200 000. Ja, og dette har også benevning faktisk... Det her er faktisk benevning nok kvadrert og nok kvadrert. Og det her var altså 200 000 kroner. Nok. Så tar vi kvadratrota av 600 ganger nok. Hva tenker vi om? Nei, det er ikke kvadrert, det er sånn er det. Sånn er det. Gange kvadratrota av 20 000. Nok. Og nå vil jeg at dere skal sette inn i kalkis. Selv om det står svaret her, så vil jeg at dere skal sette inn i kalkis. For dette er det... Vi typisk... Jeg vet ikke om vi forstår spørsmålet. Ja, det skal komme til. Det var et veldig godt spørsmål. La meg... Veldig bra. Det de spør om her, kan du stryke den mot kvadratrota? Og svaret på det er ja. Veldig godt spørsmål. La meg gjøre en mellomregning til. Veldig godt spørsmål. Som sagt, spørsmålet var, kan du stryke den... opphøyd i andre potensen mot kvadratrota? Svaret er ja. Bra spørsmål. La oss ta ett spesifikt mellomregning til. 200 000 nok delt på så har jeg kvadratrota av 600 og så får jeg kvadratrota nok gange og hva blir dette her da? Da blir det bare 20 000 da. Kjempebra. Gange kvadratrota av nok. Og hva kan dere si om benevningen her? Hva er kvadratrot gange kvadratrot? Det er samme som opphøyd i en halv gange opphøyd i en halv. Right? Og det er samme som opphøyd i en halv pluss en halv. Og det er samme som opphøyd i en. Så hva kan vi si om benevningen her? Yes! Den strykes. Så den går mot den, går mot den. Og det er jo nettopp det vi har sagt. Korrelasjonskoeffisienten har ingen benevning. Er ubenevnt. Rho har ingen benevning. Er dere enige i det? Den kansellerer benevningen. Men nå kommer kalkisen. Og nå kan dere få lov å ta opp kalkisen og begynne å regne.
Og nå kan vi være litt smart nå. Se hva vi kan gjøre. 1, 2, 3, 4 nuller. 1, 2, 3, 4, 5. Stryk dem mot dem. Så vi får... Ja, jeg glemte en null nede. Bra. Så vi får 20 delt på 2. Og hva er det? Det er 10. Og kvadratet av 600, det er kalkisarbeid, da. Jeg håper bare at vi får noe som ligger mellom minus 1 og 1. Minus 0,408. Jeg bruker som regel bare to decimaler her. Det vil si to tall bak komma. Og da vil det her bli 41, når vi tilnærmer det. Right? To strek bak, og to strek foran. Ja, det ser i hvert fall lovende ut. Vi er der vi skal være. Altså, det er i hvert fall en lovlig verdi i hvert fall. Og så skriver vi her, lovlig verdi. Lovlig verdi. Det er jo bra. Hva blir konklusjonen på dette her? Si det tallet der, dere. Noe mer enn det tallet der. Hvor var det her? 200 000 sier meg i hvert fall ingenting. Aner ikke hva det er. Og om vi har hatt dollar, så har vi fått et helt annet tall enn 200 000. Men om det har stått dollar overalt her, så har dollar kansellert, og vi har fått samme svaret. Uansett om vi hadde oppgitt korrelasjonskoeffisienten, eller uansett om vi har oppgitt kovariansen, variansen til den ene og variansen til den andre i en helt annen enhet, for eksempel US dollar, så hadde vi fått nøyaktig det samme svaret, 0,41, uansett om jeg bruker dollar, pund, euro eller yen. Fordi at benevninga kansellerer når du regner ut den normaliserte versjonen av kovariansen, nemlig korrelasjonskoeffisienten rho. Og da, det eneste som er bra å ha, da skal jeg ta og si at det er noe som er negativt. Så vi kan si at det er en negativ korrelasjon, det kan vi si i begge tilfeller. Men 200 000 sier meg ingenting, men dette sier meg noe. Og det sier meg at det er ikke noe ekstremtilfelle dette her. For ekstremtilfelle er bare ting som er nærme 1, eller nærme minus 1, eller 0. Her er hverken fugl eller fisk, vil jeg faktisk påstå. Det er litt bitt imellom, det er til en viss grad negativ linjær, kanskje. Korrelasjon, men det er i hvert fall ikke noe ekstremiteter ute og går. Det kan vi konkludere med. Det er litt midt imellom, vil jeg faktisk si. Men det her sier vi ingenting. Godt spørsmål. Hva skal vi med det da? Veldig godt spørsmål. Jeg har lyst til å svare på det spørsmålet. Hva skal vi med kovariansen da? Bra. Vi trenger den for å regne ut den da. Så det er litt tullete sagt, det er bare en sånn liten hjelpevariabel vi trenger for å komme til det vi faktisk egentlig har lyst til. I de fleste tilfellene i hvert fall. Ok. Nå skal vi lære oss en veldig viktig setning, så vi skal bruke i... Jeg lurer på om vi faktisk vil bruke den i øving 4, er vi? Jeg har faktisk en mistanke om det. Og vi går på side 155, stemmer det? 155 i kompendiet, og skal vi lære en kjempeviktig setning som vi skal bruke mye. 155. Og det der er en setning som gjelder generelt. Hvordan ser dere det forresten? Hvordan ser dere at den setningen der gjelder generelt, eller gjelder generelt, eller er det noen antakelser
som var oppfylt for at denne læresetningen eller teoremet skal gjelde. Ja, så det betyr at det ingen betingelse her. Så den der den kan vi bruke med god samvittighet når som helst. Så la oss presentere en setning der. Side 155. Setning. Setning, side 155 i kompendiet. Og så starter igjen med det helt kjedsommelige. La X og Y være stokkvar. For hva var det andre som vi lærte om i kapittel 1? Det var... Ja, det var i kapittel 3 og 4, ja. Og i begivenheter. Og i kapittel 1 var det observasjoner, ja. Observasjoner i kapittel 1. Generelt gjelder... Generelt så gjelder det. At variansen til en sum a gange x pluss b gange y det lik a i andre gange variansen til x pluss plus b i andre gange variansen til y. Og der Arne og Bjørnar konstanter. Konstanter. Nå skal vi se på en liten ting her. Ja, nå har Risa ut og kjøre her. Dere reagerte på det? Ja, bra. Pluss 2 gange A gange B gange kovariansen mellom de to stokastiske variablene. Det var faktisk 3 meter med ligning da. Nå skal jeg fortelle dere en ting. Nå må dere følge knallgodt med, for nå skal I bla i kompendiet. Dere trenger ikke å gjøre det. Dere kan bare være på side 155 og se på den setningen der. Så kan I ta og bla for dere. Det der de regnereglene vi lærte i kapittel 5 på side 125. Dette der som står på tavla på prosjektøren, det de regnereglene vi hadde for stokastiske variabler, der vi samlet alle forventningsverdiene i den øverste boksen og alle varianser i den nederste boksen. Og da ser vi at for forventninga sin del, for forventningene så ser vi her at vi hadde en regneregel som hadde summen av to stokastiske variabler ax pluss by. Så der kan vi generelt si noe om forventninger til en sum av stokastiske variabler. Det kan vi si noe om allerede her. For den her sammenhengen her, den gjelder alltid. Som dere vil, så kan dere skrive her, gjelder alltid. Men i boksen nedenfor, så skal vi skrive nøyaktig de samme reglene for varians. Men hvorfor finner vi ikke en sånn sak i variansammenheng? Hvorfor finner vi ikke den der? Ser du, det er et lite brudd i symmetrien her. Den er
ovanfor i forventningssammenheng, men ikke i variantsammenheng. Så hvorfor hadde ikke I en tilsvarende sak her var av hvorfor hadde ikke I var av AX pluss BY her? Jo. Ja, det riktig at det spesialsetning, men grunnen til at jeg ikke presenterte det her, det at vi hadde ikke lært om kovarians I kapittel 5. Så jeg kunne ikke introdusere dette her allerede I kapittel 5, men hvis dere vil, så kan dere nå bla tilbake på side 125, og det kan vi gjøre alle sammen. Gå på side 125 I kompendiet, alle sammen. Og på side 125, så kan dere skyte inn her, det god plass, ikke det? Under her. Så skyter dere inn litt under her. Skriv inn for hånd denne setningen. For hånd. Og det kan vi gjøre her og nå, alle sammen. Nederst på side 125, skriv ned den ligningen her. Så det grunnen til at jeg ikke kunne si noe om det, jeg bare var helt stille om dette der. Og heldigvis var det ingen som reagerte på det, for vi hadde ikke lært noen kovarians på det tidspunktet. Men nå vet vi mer. Så det burde ha vært der, av til å si, symmetrigrunner. Og da kan vi spørre allerede nå, La oss anta at vi har en Norgesmester I salen her. Det betyr at det har den svake betingelsen. Hva betyr det I forhold til kovariansen? Så dersom kovariansen, eller det med ukorrelert, det betyr at kovariansen null, så blir den her null, og vi står igjen bare med denne. Det et spesialtilfelle av denne her. Så la oss se på det. Spesialtilfelle av ligningsstjerne, og så kaller jeg den her for ligningsstjerne. Dersom X og Y ukorrelerte, da gjelder. Da gjelder. Og hva betyr det at de ukorrelerte matematisk? Nei, det betyr ikke at de uavhengige. For det at de Norgesmester betyr ikke at de verdensmester. Hva betyr det matematisk at de ukorrelerte? Da kovariansen mellom disse to... Ja, de null. Og dersom kovariansen mellom x og y null, hva blir da dette her?
Bare de to første ledene. Kanonbra. Det helt rett. Det blir bare A I andre. Bare det ene ledet. Pluss det andre ledet. Det helt rett. Så I vil faktisk gjøre følgende, og det her kan alle gjøre. Skriv her. Alltid. Og hva vil dere skrive her? Det bestemmer vi selv, altså. Hva synes dere fornuftig å skrive I den grønne der? Ja. Det har jeg vel gjort. Dersom ukorrelert, som betyr kovariansen til x og y lik null. Dere enige I dette? Dette her gjelder alltid. Og du kan bevise det ved... dere kan bevise det I en kvadratsetning fra matematikken, men det dropper vi I det kurset her. Så en læresetning den krever generelt et bevis, men vi hopper over det her, for det veldig teknisk. Så vi bare tar det her for god fisk. Det står I læreboka. Men det her gjelder alltid. Uansett. Når vi har to stokastiske variabler. Men i det tilfellet, når to stokastiske variabler ukorrelert, som matematisk betyr det greia her, da vil den der kompliserte ligningen der reduseres til noe enklere, for da står vi igjen bare med de to første. Vi foreslår at vi fortsetter å regne på øving 4 I neste time, og så blir jeg her og hjelper dere.